Og vips, så var vi tilbake i gamle rutiner. Jeg sitter og venter på Pia. Jeg skal kjøre til sykehuset, men nå må hun komme snart. Ellers så kommer hun for sent. Og så skal jeg finne ut hva jeg skal servere folket til middag i dag. Vi skal spise middag til mamma sammen med det. Fordi jeg skal filme lookbooken min forhåpentligvis. Så forhåpentligvis så holder været seg ganske noenlunde. Men nå ser det ut som jeg kanskje må sende en melding og spørre om hun kommer snart, fordi at nå begynner vi å få litt dårlig tid. God morgen! God morgen! Da er vi i bilen. Nok en ny dag. Klokka er snart 8:30. Jeg er litt sent ute før jeg, men... ja, men det har gått 6 minutter for 7. Ja da, det vet jeg. Men jeg liker å være litt tidlig ute. Men jeg kommer ikke for sent, det er ikke det. Så egentlig ikke, men jeg sovna litt sent i går, så jeg er litt trøtt, merker jeg. Så det kan hende jeg går og kjøper meg en kaffe i en av pausene. Men det får vi se på. Men nå er jeg i hvert fall på vei til sykehuset for nok et startkurs. Jeg gikk jo glipp av forrige mandag, og da var det en sånn da skulle ernæringsfysiologen være der og snakke om, liksom, jeg har ikke tid til sånn jævla traktor nå. I hvert fall, ernæringsfysiologen skulle være der da og snakke om, ja, liksom mat og den delen der da. På en måte så er det dum mandag. Sorry hvis ikke dere ser, men jeg ser ikke hva som er på skjermen. På en måte så er det en dum mandag å gå glipp av på grunn av, det er jo en veldig viktig del av hva jeg skal nå igjennom. Samtidig så har jeg også Guro som på en måte vet litt mer og føler på en måte kanskje ikke at det er helt krise at jeg gikk glipp av sånn sett. Uansett, så hvis det er noe jeg lurer på, så kan jeg bare bestille meg en time hos ernæringsfysiologen senere. I dag så skal vi snakke om ressurser, og så vidt jeg husker fra når Guro gikk på kurset og Guro snakket om det, så går det da ut på at vi skal snakke om ressursene vi har som skal hjelpe oss gjennom det her. Tror du? Ja. Så jeg har jo, for det første så bor jeg jo sammen med en levende ekspert, og jeg er veldig heldig når det gjelder ressursene rundt meg, så både de som er veldig nærme meg og dere som ser på videoene mine våres, så jeg føler det at jeg har veldig gode ressurser, for å kalle det det. Men jeg snakker mer om startkursen når jeg er ferdig, for da tar jeg en oppdatering her i vloggen. Jeg kommer nok ikke til å lage noe egen video om det nå. Jeg lurer på om jeg skal gjøre det når jeg har vært og svømt, for vi har en sånn felles svømmetrening-ting, som jeg tror det er et par uker. Nei, vi har ikke fått noen dato, sånn fast dato på det enda. Kanskje vi fikk det forrige gang, men jeg vet ikke noen dato enda, men det er da jeg tenkte at jeg skulle ta oss og lage neste Pias vektreise video. For at da har jeg liksom hatt da har jeg hatt et greit antall kurs, og så har jeg da hatt den treningen som jeg ikke gleder meg veldig til. Og da følte jeg at det er et fint tidspunkt å oppdatere dere på sånn ordentlig, men jeg snakker jo selvfølgelig om det her i vloggene. Her kommer Guro da, og skal vise oss kjolene sine. Og det blåser, og det er kaldt, det smiler, tappert. Det er flott. Her står regissøren. Vi driver og filmer lookbook, som skal komme til søndagen. Hvem som er med? Gjett hvem som er med. Vi har 2 assistenter i dag. Yes. Guro har jeg nå pakket inn i et pledd, sånn at hun skal fryse her, for det blåser litt. Og nå skal vi ned mot vannet. Ikke det at vi skal ned på stranda, liksom, men hun har på seg en litt sånn... Jeg tror ikke det blåser så veldig mye med her. Hun har på seg en litt sånn der sånn seilbåtkjole, som jeg kaller det. Eller Kristinekjolen, som Guro kaller det. Så da fant jeg ut at det hadde vært litt kult å fått vann i bakgrunnen. Så da... går vi nedover med kamera og greier. Gå en gang til. Stopp. Stopp, kanskje et par skritt før det, Gro. Her? Ja, og så går du litt nærmere meg. Stopp. Et skritt tilbake. Vent litt. Ikke rør deg, du. Ja, cirka der skal du stoppe. Vi filmer fortsatt lookbook. Ja. Guro har så mye fine kjoler. Det er nesten som å bli litt misunnelig, faktisk. Ja, men du kan jo låne noen av dem, du da. Ja, spørs om ikke de har blitt litt for snaue for meg. Hatt det godt i sommer. Ja, så, skal jeg gå dit? Ja, for at jeg låner mamma som sånn modell. Prøvemodell, så hvis du går bare gjennom busken, ikke sant? Ja. Og så kommer du gående fram. Her er det perfekt lys, så her tar vi det. Ja. Jeg lovte dere at jeg skulle snakke om startkurset i vloggen i dag. Jeg holdt på å glemme det, men så kom jeg på det. Kjekt. I dag så, jeg tror jeg snakket om det her på vei til startkurset, men i dag så skulle vi snakke om ressursene våre. Det går litt på indre og ytre ressurser da. Noe som vil si, de indre ressursene er jo hva du har som kan hjelpe deg med den reisen vi skal ut på. De ytre er på en måte det støtteapparatet ditt. Det er for eksempel familie, venner, treningssenter er en ressurs hvis du vil trene på treningssenter. Jeg skrev ned Alby som en ytre ressurs. Vi skulle liksom dele et ark da, i to, og så skulle vi skrive indre og ytre ressurser. Og så fikk vi 5 minutter, og så skulle vi sitte og tenke på det litt selv først, og så skulle vi da snakke om det høyt etterpå. Og jeg fikk skrevet ned en del på ytre ressurser. Jeg kom ikke på en eneste ting på indre. Så den sto blank og fin, og så bare lagde jeg en ny side der som jeg delte i to, og så skrev jeg ned alt som ble skrevet på tavla. En annen ting som skjedde i dag, eller nå hoppet jeg veldig over noe her. Det jeg også skulle si var det at jeg tok også streka under ting som på en måte ble sagt som jeg var enig i på de indre ressursene da. Altså jeg har jo noen indre ressurser jeg også. Stahet blant annet er en indre ressurs. Så selvfølgelig så har jeg har jo ressurser jeg også. Det var bare at jeg sleit litt med å komme på dem, men så fort jeg hørte noen av de andre prate, så skjønte jeg. Det var litt sånn, det var vanskelig å komme på, for jeg skjønte ikke helt hva de gikk ut på. Men samtidig så var det også vanskelig for meg, fordi at det er veldig vanskelig for meg å plukke ut ting som, ja, positive ting med meg selv da, hvis man skal kalle det det. Men jeg fikk skrevet ned en del på ytre ressurser, og så skrev jeg også da ned alt som ble nevnt. Men når vi prater om det her, så blir det jo på en måte til at man fortelle litt og dele litt erfaringer og sånne ting. Og i dag så endte det opp med at jeg pratet 2 ganger. Jeg vet jeg snakket litt om det her i tidligere vlogger, og jeg vet at jeg snakket om det i den fellesvideoen. Og det er at jeg snakker sjelden i sånne situasjoner. Jeg er ikke komfortabel med det i det hele tatt, men i dag så, uten at jeg skal på en måte gå inn i det her, for her har jeg taushetsplikt om, og uansett så er det ikke mine ting å dele, men situasjonen ble sånn at jeg følte at jeg hadde noe å si angående situasjonen og det jeg og Guro har gjennomgått med mormor. Jeg snakket ikke så veldig, jeg nevnte at det på en måte hadde vært likt for meg og Guro, men mest så snakker man jo om sine egne opplevelser. Jeg satt veldig lenge før jeg tørte å rekke opp handa og på en måte gi uttrykk for at jeg hadde noe å si. Jeg lot merke til et par overrasket ansikter når jeg gjorde det. Han som sitter tvers overfor meg, han bare ble sittende og peke på meg for å passe dobbelt på at jeg skulle bli lagt merke til, og hun som satt ved siden av meg, hun hjalp meg å holde armen oppe for å bare passe på at jeg fikk på en måte sagt mitt. det var på en måte veldig greit å få snakke om det. På en annen måte så var det også veldig vanskelig å snakke om. For nå var det en stund siden jeg hadde snakket om det her med folk som ikke på en måte er kjent med situasjonen fra før av. Og det er en rar ting, for det er en påkjenning hver gang man må forklare det på nytt. Oppå det da så hadde jeg det at jeg måtte prate foran mennesker som eller ikke foran mennesker, men prate i en situasjon der jeg ikke helt er komfortabel til å begynne med. Jeg sitter fortsatt veldig anspent og nervøs og redd på disse møtene, men samtidig så visste jeg også det at det her er min tid til å på en måte ha dette startkurset, og da må jeg utnytte de mulighetene jeg får. Jeg må på en måte, jeg kan ikke sitte der helt stille og ikke ta nytte av det kurset her på den måten som det er ment til å gjøre. Pluss at jeg blir motivert av de andre som er tøffe og deler sine opplevelser, så da må jeg gi litt tilbake. Etter at jeg hadde pratet, så skalv jeg. Jeg klarte ikke å holde i pennen min, jeg svetta, jeg ble varm, hjertet mitt dunket så hardt at jeg kjente det, liksom. Og fikk på en måte roa meg litt ned. Det var til kanskje 15-20 minutter. Og så gikk vi på en måte videre. Og så bød situasjonen seg igjen. Og jeg endte opp med å snakke om angsten. Noe igjen fordi det bare passet seg sånn. Og fordi at det her var en... altså, angsten min har noe med dette å gjøre. Angsten min har noe med hvorfor jeg aldri sier noe. Så jeg endte opp med å snakke om det. Og igjen så skalv jeg, og hjertet klappet når jeg var ferdig. Samtidig så er jeg veldig glad for at jeg faktisk klarte å prate, fordi at da føler jeg liksom at jeg får mer ut av det, jeg også. Jeg kom i et veldig rart humør etterpå, og det varte ganske mange timer egentlig. Det varte etter vi dro til mamma, men jeg gikk ut av kurset, og gråten på en måte lå bak øynene mine hele tiden. Hvis jeg hadde slappet av, så hadde jeg begynt å gråte. Og jeg vet ikke helt hva det gjorde. Jeg vet ikke om det var det at det var lenge siden jeg hadde snakket om det med mormor. Jeg vet ikke om det var det at jeg hadde pratet, og påkjenning av det gjorde, eller hva det var for noe. Men jeg sleit med å ikke begynne å gråte i ganske mange timene. Men det har gitt seg nå, men det var bare en sånn rar reaksjon som jeg ikke helt forstod meg på. Og som alltid så sier man jo ikke noe. Hittil så tror jeg det at startkurset i dag er det kurset som har gitt meg mest. Det er det som har på en måte begynt å ta tak i noen av de temaene som jeg har veldig godt av å prate om og høre andre prate om. Så jeg merker det at jeg er veldig mye mer positiv til hele startkurset nå etter at jeg har hatt startkurset mitt i dag. Ikke det at jeg har vært negativ til det, men jeg begynner nå endelig å merke at jeg får noe ut av det, da, for å kalle det det. Så veldig, veldig fint startkurs i dag. Jeg er fornøyd. Jeg håper jeg kan fortsette å være modig nok til å prate litt mer i disse kursene. Neste gang så skal vi trene, ha felles trening. Det også skal bli en opplevelse i seg selv. Det skal være en fysioterapeut der, så da får jeg snakket med han. For det er ikke alt jeg får gjort på grunn av brokket. Men da er jo en fysioterapeut der som kan veilede meg litt, og det er bra. Yes, vi sier nok fra deg nå, Pia. Tusen takk for at dere så på i dag. Vi kommer tilbake i morgen, vi. Vi begynner å vende oss til å være tilbake fra ferie. Jeg må innrømme det at jeg savner Grimm og Thea og Lilja ganske mye. Det er liksom sånn, men det har vært en utrolig fin ferie, men nå begynner hverdagen igjen, og det er litt greit det også. Man kommer over ferien ganske kjapt som regel, så det er deilig med et par fridager til, det er det. I morgen så skal jeg og Guro ha YouTube-dag og filme en del, så vi får forberede oss på det. Men vi ses i morgen igjen, vi. Natta!